Kjære alle sammen, mitt navn Rebecca Kristoffersen. Vi i Åkra Drill har de 15 siste årene vært med på å arrangere 17. mai her på Åkra. Dette året blir en litt annerledes feiring for hele landet. Derfor vil vi på denne måten gratulere dere alle med dagen. Vi har i dag vært så heldige og fått Stian Vikra som taler for dagen, Cecilie Lund som skal synge med Vegard Pedersen på piano. Tusen hjertelig takk til dere. Da vil jeg bare ønske en Stian velkommen. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen til alle våre 5,5 millioner medmennesker som bor i Norges land. Er det ikke fantastisk å bo her i verdens beste land? For å være helt ærlige, så føler vi litt som en både i påse og sekk generasjon. Det har aldri manglet på hverken det ene eller det andre. Det gjør meg stolte av å være nordmann, og det gjør meg stolte av alle generasjonene før oss som bygde landet vår sånn som vi kjenner det i dag. Tusen takk skal dere ha for at dere tok Norge ifra fattigdom og masse emigrasjon til USA til den velferdsnasjon som vi nå har blitt. Det er takket være dere at vi kan si at vi bor i verdens beste land. Jeg håper dere er umåtelig stolte av dere selv når dere ser at dere sørger for at deres barn, barnebarn, oldebarn og tippoldebarn kan vokse opp her i verdens beste land. Jeg er sikker på at ingen av dere hadde sett for dere at det kunne bli så bra når dere selv vokser opp. Ei heller i de fineste drømmene deres. De siste 100 årene så har det vært en stor befolkningsvekst her i landet. Men la noen av dere merke til at i innledningen så runder jeg opp til 5,5 millioner. Ifølge Statistisk sentralbyrå så var vi første i første 20, 5.367.580 innbyggere. Men det er derimot en viktig grunn til at jeg ikke har rundet ned, men at jeg runder opp. For det har seg sånn at hvis du runder ned, så ekskluderer du, og du splitter. Hvis du derimot runder opp, så samler du, og du inkluderer, og du viser hjerterom for kommende nordmenn og kommende generasjoner. Det vi må huske på, det er at 5,5 millioner, det er ikke et tal. 5,5 millioner, det er hver og en av oss, det er meg, og det er du, som sammen med alle 5,5 millioner medmenneskene våre, som utgjør nasjonen Norge. Og vi befinner oss nå i en spesielle tid. Det er kanskje mest spesielt for de aller, aller yngste av oss, som aldri har opplevd hverken kriser eller krig her i landet. Men allikevel så har nok livet for de fleste vært fullt av både nedturer og oppturer. Og vi befinner oss jo nå unektelig i en motbakke i lag. Men det er en motbakke som skal kjempe oss gjennom i sammen. Livet, det har jo vært, og det kommer alltid til å være fullt av disse store og små oppturene og nedturene. Noen vil ramme oss som enkeltpersoner. Noen vil ramme grupper av oss. Mens andre, det vil ramme oss alle som nasjon. Det som er viktig, uansett av hvilke av hendelsene dette blir, det er at vi tar ut lærdommen ifra det som har hendt. Når vi tar ut lærdommen, så mener jeg at vi aksepterer og legger bak oss det vonde som har skjedd. Samtidig så tar vi med oss det som har lært, og legger det i ryggsekken, og tar det med videre på livets landevei. Bjørnstjerne Bjørnson, han visste å sette ord på dette. Jeg vil derfor sitere et vers av hans dikt, En tung stund. Vær glad når faren veier. Vær evne som du eier. Jo større sag, dess tyngre tak, men desto større seier. Og med dette så vil nok Bjørnstjerne Bjørnson fortelle oss
at jo mer motgang vi møtte, jo større ville seieren føles, men ikke minst jo mer lærdom kunne vi legge i ryggsekken vår og ta med oss videre på livets landevei. Lærdom som vi kunne ta fram selv når vi trengte det, men enda viktigere, lærdom som vi kunne dele med medmenneskene våre som vi traff på vår ferd. Jeg tror også at Bjørnstjerne Bjørnson ville være helt enige med meg når jeg sier at det er ikke alle kamper du skal ta alene. Det er viktig å støtte seg på hverandre og medmenneskene sine allerede før burden blir tunge å bære. Det er også viktig å vite at tanken om å gi opp, den kan ramme oss alle. Og det er helt normalt. For den tanken, den ligger og lurer bak hver eneste stein på livets landevei. Og den kan komme ut som fanden selv og busette seg i selv det sterkeste av oss. Men da er det viktig å vite at det er helt normalt også å spørre om hjelp. Det er derfor vi har hverandre, og det er derfor det heter medmennesker. Jeg har lyst til å fortelle dere en symbolsk historie om akkurat dette her om å gi opp. Sommeren 2002 så befant jeg meg på et marinejegeropptak. Denne dagen så hadde jeg kramper i begge beina, men jeg gikk allikevel med bestemte musaskritt opp fjellsiden. Plutselig så sto en instruktør og en medaspirant i veien for meg. Jeg spurte instruktøren, hva er det som skjer her? Han svarte på kav bergensdialekt. Han vil gi seg, sier han. Og da, når jeg hørte at han kollegaen min ville gi seg, så spurte jeg han hvorfor, og det viste seg at han hadde gnagsår på begge beina som vinter om nyhakket indrefilet. Og i tillegg så sa han at han klarte ikke å holde fulle med de andre. Da datt litt ut av meg som gikk bak han. Da skulle jo jeg gitt meg for lenge siden da. Jeg klarer jo ikke å holde fulle med deg engang. Videre så hadde jeg observert at han bar på en sanitetsbag. Jeg ba om å få overlørt sanitetsbaggen. Gi meg sanitetsbaggen, så kjører vi på videre. Og det at jeg fikk denne her sanitetsbaggen, det var bare en symbolsk handling, fordi at han vekte ingenting i forhold til ryggsekk og utstyr og våpen som vi bar på, Adleman. Men allikevel, kun noen få dager senere, så satte vi på hurtigbåten fra Stavanger til Bergen, og vi hadde klart marinejegeropptaket begge to. Og med denne symbolske historien, så vil jeg bare vise hvor lite så skiller det å gi opp kontra det å fortsette på vår ferd. Ikke bare på et marinejegeropptak, men også ellers i livet. Det viser hvor viktig det er å hjelpe en annen i motbakkene, og ikke minst hvor lite som skal til, kanskje bare en symbolsk handling, for å utgjøre en forskjell for våre medmennesker. På sitt dødsleie, så skrev Bjørnstjerne Bjørnson et dikt. Rettere sagt, han begynte på et dikt. Og den første setningen der, det var «De gode gjerninger redder verden». Og det som er så fantastisk flott, det er at en god gjerning, det koster absolutt ingenting. En god gjerning, det kan være å være virkelig til stede for medmenneskene våre. Det kan være så enkelt som å lytte til hva de har å si på hjertet, og spør de spørsmål etter deres agenda i plassen for å bare vente på å få lov til å snakke selv. Avslutningsvis så har jeg lyst til å formidle en gave. Denne gaven håper jeg at alle der ute tar med seg i ryggsekken og ut på livets landevei. Og ikke minst at dere deler med alle dere måtte treffe på deres ferd. Gaven, den er fra Bjørnstjerne Bjørnson. Tusen takk til Stian for flott tale. Da vil jeg si vær så god til Cecilie og Vegard.
ut imot haven, langt imot väst. Där ligger Kamöj i skumspröjt och bläst, med lyngvågs drabba Alexander Hauge. Og nå skal vi spille en sang til som heter Det fineste jeg vet. Det kan gå til. Tenk at du går i lag med meg. Og om det blir kaldt, deg varm og heit, for du den fineste jeg vet. I granskende skin fra en gatelykt, ikke alt like trygt. Og spør du meg nå, blir jeg helt i beit, hvorfor den fineste jeg vet. Men når dyna varmer kring oss begge to i mørke natta, skal
kvisker i øret ditt og svarer på hvorfor du er den fineste jeg vet. Hvor jeg henter alt mot og fra, det kan ikke forstå. Men en ting vet jeg klart og greit, at du er den fineste jeg vet. Og når dyna varmer kring oss begge to i mørke natten, skal jeg kvisker i øret ditt og svare på hvorfor du er den fineste jeg vet. Nei, at jeg skulle ha slik tur, det ikke til å tro. Når alt var slutt og jeg skulle gå i dør, og der stod du. Det er jeg meg rart hvordan det kan gå til. Tenk at du går i lag med meg, og om det blir kaldt, jeg varm og heit, for du er den fineste jeg vet. Og når dyna varmer kring oss begge to i mørke natten, skal jeg kvisker i øret ditt og svare på hvorfor du er den fineste jeg vet. Og når dyna varmer kring oss begge to i mørke natten, skal jeg kvisker i øret ditt og svare på hvorfor du er den fineste jeg vet. Tusen takk for nydelige sang. Til slutt så vil jeg bare si at vi må ta vare på hverandre. Ha en fin, glad og minnerik dag så godt dere kan. Og husk, alt blir bra.